Hei, jeg heter Roy Christensen og arbeider til daglig på Handelshøyskolen BI i Oslo. Jeg har utviklet dette kurset for Regnskap Norge om bokføring og avstemming av ny MVA-melding. Dette er jo relatert til den nye merverdiavgiftsmeldingen fra 1. januar 2017, og særlig da til innførsel av varer, selv om vi også kommer til å snakke om innførsel av tjenester og litt om utførsel av varer etter det nye systemet. Dette kurset går spesielt på bokføringen. Hva vi skal bruke som grunnlag for bokføringen av innførselsmerverdiavgift, hva som er dokumentasjon av bokføringen, og kravene til spesifisering og pliktig regnskapsrapportering og avstemming på dette området. Så det tar hele den mer praktiske siden av bokføringsarbeidet, og jeg vil sterkt anbefale deg å se på dette kurset, fordi det vil gjøre deg godt forberedt til å ta tak i den nye merverdiavgiftsmeldingen.